Kjære medlemmer av Rogaland KrF. Det nærmer seg heldigvis vår, og vi har fått gjennomført årsmøtene både lokalt og på fylket. For mange så starter nå våren, og vi må legge ned et godt grunnlag nå for å få et godt resultat av høsten. Høstens valg, det blir viktig for KrF, og valgkampen er jo godt i gang. Det er heldigvis også valgkampkomiteen i Rogaland med sitt arbeid. Vi har prioritert 5 saker i årets valgkamp. Det handler om barn og familie og valgfrihet for familiene. Det handler om eldre som ressurs, men også en verdig alderdom. Nye arbeidsplasser, det blir viktig, så særlig i vår region. Det er viktig med arbeid for alle. Kristne verdier, trosfrihet, kjempeviktige sak for KrF som vi fortsatt skal kjempe for. Og ikke minst klima og miljø. Vi har fått et forvalteransvar, det tar vi på alvor, og vi tenker at både natur og ressurser skal også være til neste generasjon. For å få en god høst, så må du som sagt legge ned mye godt arbeid nå på våren. Og vi må nå i gang med å mobilisere så mange som mulig og få med oss på laget. Og vi vil gjerne ha med deg. Om det bare er at du kan snakke godt om KrF og om listekandidatene, og gjerne være med å like og dele innlegg på Facebook. Så er det saker vi er uenige om, og samarbeid, det er gi og ta. Men har dere spørsmål, så ta gjerne kontakt med oss. Så ønsker jeg dere alle en god vår, og håper jo at vi snart kan treffes fysisk igjen. Det hadde jo vært kjekt. Vi gleder oss til valgkampen, og håper som sagt at du vil være med. Og så ønsker vi oss en god høst og et godt valg. Takk for at du har valgt å være medlem i Rogaland KrF. Vi setter pris på at du er med på laget, og det er godt å kjenne på at vi er et stort lag. Ha en fin vår.